Dagens gjest kjenner virkelig liksom betydningen av ordets kraft og har en vidunderlig penn som jeg har kostet meg med i mange, mange år. Og jeg har fulgt med på det, holdt på å si, så lenge du har vært der ute og vistes. Hun er utdannet sykepleier, men er nå mest journalist, forfatter, og blitt en veldig, veldig tydelig stemme, spesielt i helsedebatten, kanskje. Jeg har skrevet bøker som betyr mye for mange, og anorektisk er et slags hjørnesteinsverk i hvert fall den norske historien om anoreksia og spiseforstyrrelser. Og som vi skal komme tilbake til, og et veldig spennende tema i boka Pennen mot pesten, som ble skrevet i år, eller i hvert fall litt ut i år, som handler om det vi alle sammen lurer på nå. Er vi i ferd med å bli lurt inn i hamsterhjulet av et algoritmestyrt fryktregime, som er veldig, veldig skadelig for folks helse, både psykisk og fysisk, spesielt unge. Du kombinerer personlige erfaringer, faglig tyngde, et voldsomt samfunnsengasjement til å ha en ung alder og fortsatt ha veldig masse igjen. Ingeborg Senneset, hjertelig velkommen til podcasten min. Var ikke det en fin intro? Det var veldig masse intro. Var ikke det bra? Kjente du på at det stemte, det jeg sa? Jeg håper det. Ja. Du har jo virkelig satt spor, altså. Ja, det er ikke noe mer enn jeg burde, skulle du si. Nei, det ble noe litt rart, men det er bare det at jeg tenker at hvis man kan gjøre noen ting, så bør man gjøre noen ting. Det er litt sånn jeg tenker da, at hvis man har enten makt i form av, det kan være økonomisk makt, eller pennens makt, eller at man har mange følgere, eller og så videre da, så følger det et ansvar. Men jeg vet ikke om det der det på en måte begynner alltid til meg, det er bare det at jeg blir veldig fort trigget hvis noe er gærlig. Ja. En lillesøster, vet du. Så det er sånn urettferdighetsgen som bare kicker inn med en gang hvis jeg ser noen ting som ikke er helt bra. Jeg elsker å lese tekstene dine, fordi de er jo noen ganger ganske, ikke sinte, men opprørt, uten at de noen gang liksom faller for fristelsen til å bli usympatiske. Da. Du på en måte klarer å være ganske streng, uten å bli usaklig, som jeg synes liksom jeg liker veldig godt. Så det er høy temperatur, men sivilisert. Det er jeg veldig glad i. By the way, gratulerer med dagen! Tusen hjertelig takk! Jeg ventet på det, for du burde ha introdusert meg med at hun er først og fremst trønder og bursdagsbarn. Ja, men jeg har tenkt å komme til både bursdagsbarn og trønder, og nå kommer vi til bursdagsbarn. Altså, det er veldig koselig at du står opp på morgenen og kommer hit på bursdagen din, da. Det tar jo jeg som et kompliment. Men du er glad i bursdag? Jeg er veldig glad i bursdag. Jeg har blitt glad i bursdag. Ja. Jeg var ikke så glad i det da jeg var liten. Nei. Da var jeg litt sånn, jeg var litt nervøs for om noen av dem jeg var glad i kom til å huske på det og sånne ting, som kan være litt sånn sårt da. Og så på et eller annet tidspunkt så fant jeg ut at jeg vil ha en dag som jeg synes er gøy, og så føler jeg jo at det er litt, jeg synes jo det er en prestasjon å ha klart enden av et år. Det er jo mange som er sånn, nei, men bursdag er ikke så nøye, det betyr jo bare at du har blitt født, og så bare sånn her, ja, men herregud, for det første da har du fått med hvor sinnssykt det er at vi driver og føder folk. Ja. Altså, det er mennesker som går rundt og lager mennesker inni
inni seg selv. Helt sykt. Det så sinnssykt sci-fi. Ja. Og i tillegg da, så tar de og presser noe på en størrelse med en melon ut av et høl på størrelse med en sitron, og folk driver og revner og står i og heller ut noe helt sånn sinnssyke ting. Så jeg synes også at man kan feire bursdag liksom egentlig bare på vegne av at det er noen som har giddet å føde deg. Det ganske vilt. Ja. Men i tillegg da, så har du noe vært her, og kanskje du har fått noen ting, eller skal ha fått noen ting neste året. Og jeg har nå prøvd det motsatte av å nesten ikke bli eldre, da. Ja. Når man har vært og snuset litt på døden og sånn. Ja. Og jeg synes nå egentlig at det ganske stas jo eldre man blir, så har man lært enda flere ting. Så bursdagen egentlig å få livet i gave? Ja, altså, man kan si det, men det også bare veldig artig. Det synging, og du kan ha en fest, og du kan samle folk, og du kan samle mange du ikke møter ellers, og alt sånn. Blir det fest i kveld? Ikke akkurat i kveld, men det blir en veldig favorittaktivitet for meg, som da å ligge i sofaen med hunden. Ja, det koselig. Ja, det også fest. Ja, og så kan jeg at det blir noe god mat. Jeg har en kjæreste som veldig god på det, så vi får se. Det blir det helt sikkert. Apropos god mat, Oves nei, hva står det? Øvre Borten, det? Øvre Borten? Det er ikke en skrivefeil, det skrives Øverborten, for det sånn gamle trønders. Øverborten gård, som da Flå, i Trøndelag, rett sør for Trondheim. Jeg har kjørt gjennom der da på vei til Soknedalen og Oppdal. Det er veldig mange som har kjørt forbi Flå. Ja, det er veldig mange som kjører forbi Flå. Det her fra gården din, barndomshjemmet. Altså barndomshjemmet mitt, ja. Broderen tok over det. Sommerhonning. Ja. Hvordan det på gården nå? Det matproduksjon der? Det veldig stas, for at broderen og svigerinna mi tok over småbruket som vi har også på når de var studenter ennå. Ja. Og har klart å bygge seg opp med både bier og geiter, og de har også 3 unger som veldig, veldig kule tantebarn. Ja. Og de driver jo på å jobbe veldig mye ved siden av jobben. Broderen kaller jo det å ha en gård i Norge for verdens dyreste hobby. Yes. Det beinhardt. Så hun sivilingeniør i kjemi, og han lektor og lærer og ting. Ja. Og så bare gjør de mye bra ting. Inn på tunet, en sånn ordning der de tar imot folk på gården, og de har undervisning på gården og styrer på, da. Og ungene har det litt sånn som jeg vet at du får rydda i kassa og satt på prislapper på bokser, og du jobbet fra da var 4, eller noe sånt. Ja, 2 tror jeg nesten var, men også i hvert fall 4, ja. Det med barnearbeid greit igjen, altså. For når det gjelder akkurat her i Norge, så tror jeg det veldig, veldig fint å få erfaringer med det at du kan gjøre noen ting av verdi, da. Vær til nytte. Ja. Det veldig deilig, og de ungene der veldig flinke, fine unger. De bokstavelig talt lærer seg hvordan man skaffer mat på bordet. Ja, og det jo, jeg tror det var nevøen min som fortalte meg det, at ei teskje med honning, det krever 1000 turer for ei bie, fram og tilbake. Ja. Og så, det bare artig å lære om, da. Og så jo ikke jeg så veldig gårett av meg. Jeg synes det kjempeartig å være der i liten stund. Og så det på en måte litt sånn... Du mer løkkat av deg? Ja, nå det litt asfalt igjen. Ja. Så jeg liker den kombinasjonen, da. Men det her voldsomme samfunnsengasjementet ditt, da, det fra en gård der det var et samfunnsengasjement, eller det noe som har kommet senere? Jeg vet ikke, for jeg lurer på om kanskje, jeg har tenkt mye på det der, jeg lurer på om vi egentlig, som rase da, født litt samfunnsengasjert, og så driver vi og lærer folk å ikke være det. Ja. For sånn, jeg vet ikke om man kan kalle det samfunnsengasjert da, men si at du tar 3 søsken da, og setter opp 3 tomme glass, og så tømmer du brus igjen, og så det en som får mindre enn de andre. Da det jo bare urettferdig. Yes. Men så det litt sånn, nei, ikke klag, nei, ikke sånn.
jenter skal ikke være sint, du sur du nå? Det skal du liksom ikke være, og det skal være litt sånn chill og ta det med ro, og så blir vi litt ego av naturlige årsaker for at vi blir tenåringer og alt sånt, men sånn, jeg tror egentlig at det ligger veldig latent i all å være det, og så kanskje jeg ikke helt fikk med meg at det var kulere å være litt sånn chill, for jeg bare fortsatte å være det. Ja. Og første gang vi fikk velge emner selv på ungdomsskolen, når det var sånn særemne, sånn het da, i riktig gamle dager. Yes. Jeg blir voksen. Da kunne man jo velge liksom en historisk hendelse, eller et band, eller et eller annet sånt. Og Ungen Sønneseth tok jo da tortur, og holdt foredrag for klassen på Lundheim ungdomsskole. Vi var jo 3 bygder som samles på 1 ungdomsskole. Ja. Tok buss til skolen hver dag. Holdt foredrag der jeg hadde laget egne tegninger av forskjellige typer tortur. Og da det sånn, jeg har alltid hatt veldig stor interesse for det alt som litt sånn, høres litt morbid ut. Men det som trigget meg med tortur, det var jo at Amnesty International ble stiftet ved at de skålet for fred og ble arrestert, og da lærte jeg ordet samvittighetsfange, og ble interessert i hvorfor kan ikke man si alt? Hvorfor det så gærlig å være interessert i fred eller andre ting? Og det var sikkert starten på veien til at jeg senere jo satt alt for lenge i styret til ytringsfrihetsorganisasjonen Norsk Penn. Så det har bare ligget der. Men hvordan ender du opp med liksom å ende opp? En ting jo å være engasjert, men hvordan ender man opp i styret i Penn? Altså, for du må jo ha gjort deg fortjent til det på et vis. Så hva var det som skjedde? For du skulle bli sykepleier, og så plutselig så tok samfunnsengasjementet, eller penna, bokstavelig talt, da, tok overhånd, da. Så du må jo ha gjort et eller annet på veien her som satt deg i den posisjonen som du i dag. Vet du hva det Lang eller kort versjon? Gjerne lang versjon, mellomlang versjon. Lange versjonen altså, her skal være sånn frokostprat da. Så vi kan nesten ikke ta hele leirskolen, liksom. Men altså, da jeg var liten da, så var jeg ble født som en ganske sånn sårbar unge. Jeg synes det litt sånn vanskelig å snakke om, for jeg har ikke snakket så mye om det at jeg har ADHD, som nå alle snakker om, på en måte. Det har blitt en sånn blanding mellom noe man tror en trenddiagnose, og et slags adjektiv. Der man sånn, jeg har litt ADHD i dag, og så bare sånn, ja, du har det, ja. Og så bare, jeg skulle ønske jeg hadde ADHD, og kanskje mye energi, og så bare, ja, det akkurat det Men Ole Robert har så stort potensiale, han må bare lære seg å konsentrere seg, sa lærerne mine. Ikke sant. Jeg var ikke spesielt populær blant lærere, kan jeg si. Jeg var veldig mye på rektors kontor. Denne veldig kul rektor var da. Rikard heter han. Men hvordan endte du opp der for at du bare ikke klarte å konsentrere deg? Altså, om jeg konsentrerte meg jo, det bare at jeg konsentrerte meg om 19 ting i stedet for 1. Så jeg har aldri hatt et konsentrasjonsproblem, jeg har et oppmerksomhetsproblem på det at jeg kan være oppmerksom på absolutt alt. Samtidig? Ja, og ofte går det går fort, jeg blir og fort på en måte litt ferdig med ting. Og så det også det at det mye som foregår akkurat på samme tid. Når vi sitter og snakker nå, så jeg veldig klar over alle de tingene som i rommet. Og i tillegg så har jeg 3-4 sanger som går i hodet. Så i hodet mitt så det hvilke sanger? Frost, blant annet. Den Let It Go, av ukjente grunner. Jeg har også den Demon-sangen, så det flere barnesanger, faktisk. Og så har jeg også med Crazy Train, og det her fordi at det litt forskjellige sanger jeg har
tenkt på i det siste. Ja. Og så har jeg 2-3 ulike ting som jeg har hørt på i dag tidlig. Det jo ganske mange nyhetssendinger på morgenen, så må jeg bare igjennom de ulike. Jeg tenker også på den grønnfargen på flaska som jeg hadde med meg hit, som jeg har tømt over i et glass, og den grønnfargen, den minner litt om gress. Har det begynt å gro ennå gresset? Hvordan det med gjødsel, egentlig? Gjødsel og Yara, har Rema Yara, egentlig, eller hvordan var det der? Ja, nettopp. Så det sånn, det Nettopp. mange ting som foregår, så det en litt sånn Klarer du å styre det der da på noe vis, eller det bare et eneste stort kaos? Det jo ikke helt kaos, men det jo ikke bare å styre det, litt sånn ikke tenk på rosa elefant-tingen. Men jeg prøver å på en måte la det gå da, litt som å bare akseptere at jeg kjører på en motorvei med 16 felt i stedet for at jeg humper rundt på en landevei med hest og kjerre da. Og det siste hadde jo vært egentlig ganske behagelig. Men det noe ikke sånn. Og jeg har prøvd veldig hardt hele mitt liv å late som at jeg ganske likedan. Og jeg har prøvd veldig hardt, dessverre, å dempe den uroa. Ja. For da jeg var liten da, med den sårbarheten som ADHD gir, i tillegg til at jeg også var ganske sånn usikker. Jeg tror jeg kan fremstå mye tryggere enn hva jeg Altså, det gjør du. Men det fordi at jeg kan være ganske trygg i verdiene mine, og jeg kan være trygg i de tingene jeg gjør, men først og fremst fordi at jeg later som. Fordi at det ikke verdt at alle trenger ikke å vite hele tiden alt hvordan du føler og har det. Altså, åpenhet flott, altså, men du trenger ikke å være åpen hele tiden om alt. Men jeg var veldig søkende da, hele tiden mot det å slippe å føle meg så annerledes, og slippe å føle meg dum. Det veldig gjentagende hos mange med ADHD at man føler seg dum. Men det der trenger ikke å ligge bare i diagnosen. For i tillegg til den sårbarheten så hadde jeg en del uflaks. Jeg møtte et par voksenpersoner som ikke var så grei. Opplevde både fysisk og psykisk vold. Og var også veldig mye urolig på skolen. Noe som ikke så greit når det jente. Da det litt mer forventet at du skal kunne sitte i ro. Og jeg kunne jo sitte en del i ro, men det kom veldig mye lyd og prating. Og jeg pratet mye før jeg tenkte, og var også veldig nerdet på ting. Og skjønte ikke helt hvorfor du ikke kunne bare si noe da. For eksempel, det var en lærer som sa at det var 5 kontinenter, riktig. 1 kontinent som begynte på E, riktig, og 4 kontinenter som startet på A. Og jeg bare, hæ? Det jo ikke det. Og da sa jeg at jo da, Australia, men Australia ikke et kontinent. Jeg hadde jo storebror med O-fagsbok som jeg hadde lest i, og Oceania var det siste. Jeg bare, nei, det jo ikke riktig. Men hun hadde jo laget en regel for at vi skulle huske 5 kontinenter, 4 på A og 1 på E. Men jeg sa, men det fortsatt ikke riktig. Kastet på gangen til slutt. Og jeg var helt sikkert litt nabbete, altså. Men det var mye å være på gangen, og mye å føle seg feil jente. Og jeg var ikke noe spesielt søt og uttrykk på det. Og det var en kombinasjon av mange ting som gjorde at jeg utviklet veldig sånn selvhat. Og jeg fikk veldig behov for å selvmedisinere, altså å bli roligere for å bli bedre, bli flinkere, bli mer som alle andre. Og jeg begynte å skade meg, og jeg ville jo bare være som andre, og selvskading kan fort bli synlig. Så jeg var liksom på søken etter hvordan kan jeg fikse det her. Hadde jeg vokst opp her i storbyen, så hadde det sikkert vært rus da, og hadde ikke vært for at hjemmebrent så vondt, så hadde det sikkert vært mye mer alkohol da. Men av ganske tilfeldige årsaker så ble det spiseforstyrrelser.
og av enda mer tilfeldige årsaker så utviklet det seg til anoreksi, som da en av spiseforstyrrelsene, men som dessverre ofte den som blir tenkt på når man tenker spiseforstyrrelser. Og grunnen til at jeg sier dessverre, for at det omkring 90% av dem med spiseforstyrrelser normalvektige eller overvektige, men de føler seg på en måte, som de uttrykker da, feil spiseforstyrret, som jo veldig, veldig, veldig tragisk. Du har ikke bare spiseforstyrrelse, du har faktisk feil spiseforstyrrelse. Ikke sant? Og det rammer jo menn og kvinner, og veldig mange flere enn det bildet, kanskje særlig pressen har skapt av den der tynne, stille jenta. Og derfor pleier jeg alltid på alle foredrag og sånn å understreke til at man må aldri finne på å ta meg som et slags ansikt for spiseforstyrrelser, for det hadde like gjerne kunne vært deg. Det bare så ufattelig viktig å komme på at man ikke må misforstå det som en slags sånn tynnhetssykdom. Det følelsesregulering, og det tar mange former, og oftest tar det form av enten overspising eller andre uromomenter rundt mat, da. Og det bare så ufattelig viktig å understreke hver gang, fordi at det mange som ikke føler seg verdig hjelp, eller som ikke får hjelp generelt, da. Som også søker mot å prøve å bli tynn fordi at du da skal vise at du trenger hjelp. Men det blir like absurd som at man skal på en måte, ja, men han jo ikke alkoholiker, for han drikker jo bare brunt sprit og ikke blank sprit. Det har ingenting å si, da. Men jeg ble ganske dårlig, men det funket for meg for å regulere følelser. Jeg var jo hakket roligere, og jeg opplevde jo at det ga meg en slags funksjon. Så derfor så holdt jeg det veldig, veldig skjult. Var avvist dem som prøvde på en måte å bare, det noe gærlig? Jeg kledde meg ut som frisk, jeg maskerte også det, så godt jeg kunne. Jeg prøvde å legge på meg for at ingen skulle se at jeg hadde energi. Det sånn det bare... Men på et tidspunkt etter at jeg hadde flyttet ut og bodd på hybel i storbyen, og hadde på videregående og kom inn på sykepleierstudiene vårt, så var ikke gang å prøve å skjule det lenger. Da var jeg for dårlig, og havnet til slutt i psykiatrien, da. Og hadde da rukket, på grunn av at jeg hadde vært hakket for sterk, kan man kalle det, og skjult det så godt. Og så hadde jeg rukket å blitt syk nok til at jeg måtte være inneliggende pasient, og var da inneliggende pasient i til sammen 3 år. Så det veldig rart å tenke på. Og det sånn 1000 dager etter som pasient, der du ikke kan låse din egen dør, ikke bestemme noen tidspunkter. Altså, vet folk hvor stor luksus det å låse døra si? Det sånn helt bare blung, og det ingen som kan komme inn. Det en helt vill ting, sammenlignet med det at noen kan bare gå inn og ut, stadig. Så fikk jo da opplevd... Hadde du eget rom, da? Litt forskjellig. Det var 3 ulike sykehus og ulike perioder innad i hvert sykehus, da. Så jeg har både hatt enerom, og vært på dobbeltrom, og også vært på et sånn type rom der du bor fast, og så det de andre senger til pasienter som på en måte går inn og ut, så da vet ikke du kan fære til frokost og komme tilbake, og så det noen nye som bor på rommet ditt. Så jeg har hatt de ulike erfaringene der. I næringslivet, så det var jo en veldig lang forklaring. Ja, men det fantastisk, men det noen spørsmål rundt der, da, fordi at i næringslivet så det jo sånn at man ofte har en sånn kundeansvarlig, eller at noen har liksom et fag som man følger opp, eller en leverandør som man følger opp, og så der man har helhetsansvaret.
jeg har jo alltid tenkt at, ja, og fastlegeordningen sikkert en slags fattig forsøk på å skape en eller annen sånn helhetsansvar for pasienten i helsevesenet totalt sett, men det kan jeg kanskje tenke meg at du ikke opplevde da, at det finnes noe helhetstankegang og oppfølging liksom, som følger deg som pasient i denne perioden. Eller hvordan var det? Både og. Det som er problemet da, er at utgangspunktet med fastlegeordningen, altså den er ikke dum. Nei. Ikke i det hele tatt, og for meg så har jeg har hatt 2 fastleger som har hatt vanvittig stor betydning. Han ene har jeg også skrevet om i Aftenposten. Fastlegen min som jeg hadde den i 10 år, hvor jeg fortsatte å ha den når jeg flyttet til Oslo, for jeg ville ikke, jeg ville ikke slutte og sånn. Nei. Han fulgte opp vanvittig godt. Han tok meg i å lyge, og gjorde det på en ufattelig fin måte. Han gjorde noe som jeg tror er veldig undervurdert som helsepersonell, og det at når du kommer inn i et rom, så dytter han stolen bort ifra pulten, og så kikker han på meg. I stedet for å sitte inne i skjermen sånn. Ja, og vi har jo rigget oss sånn at skjermene er ubegripelig sentral for helsepersonell. Og nå er det en diskusjon akkurat nå om Helseplattformen, som da særlig vi trøndere vet godt at de har strevet veldig med, og det er et forslag om å legge den helt ned, og så videre, fordi at nesten all av helsepersonell bare synes at den er i veien. Den tar for mye tid, den er komplisert, den er vanskelig, den har jo kostet liv, den er ille, og det var en selvfølge at det skulle bli sånn. Jeg har en mamma som er sykepleier, som jobbet i Danmark. De hadde akkurat det samme systemet, og hun klaget over det. Det var helt forferdelig, det var et elendig system. Og så tar det et par år, og så kommer det på nyhetene bare Sant Olav skal satse. Ja, bare har dere snakket med noen? Akkurat på det området her så er jeg litt sånn AI-optimist, da. Akkurat når det gjelder helsedata. Ja, det kan man være, men man skal jo også komme på det at en AI kunne aldri ha dyttet stolen bort og kikket meg i ansiktet, fordi at han så på meg at jeg løy. Det som var tingen var at jeg var helt besatt av at jeg skulle gjøre ferdig utdanningen min, for jeg måtte ta et år fri fra utdanning for å være innlagt. Og det var ikke bra for meg. For man kan tenke at liksom, ja, men sykehusbehandling, det er bra at man fikk det, og sånn. Ja, på en måte, men for meg så var det et så stort nederlag å ikke gjøre ferdig utdanningen. Jeg følte meg enda mer som en taper, og det gjorde meg ikke godt. Så derfor ville jeg intenst gjøre ferdig den behandlingen, og derfor så måtte jeg i enda større grad late som at jeg var frisk nok. Og det gjorde at jeg drakk veldig mye før legetimene for å være høy nok i vekt til å ikke bli tvangsinnlagt. Ja. For at hvis vann, liksom, for å gå opp i vekt? Vann, ja. For da, altså, en liter vann er jo 1 kilo, da. Ja. Og så ganger du det med så mye du trenger. Og for å unngå da, å havne under den grensa der de har hjemmel til å legge deg inn. For jeg ville bare ta eksamen, da. Og så dytter han stolen bort og kikker meg i ansiktet, og så sier han at jeg ser at du lyver. Jeg skjønner at du har drukket det opp. Hva tenker du at vi skal gjøre med det? Og så blir jeg jo stresset, og blir tatt i å lyge, er jo noe du er veldig redd for hele tiden, og jeg har gjort så mye gærent i mitt liv, så jeg blir veldig fort stresset, for en del ganger så har det vært veldig gode årsaker til at folk skulle ha tatt meg i ting. Det er jo litt med impulskontroll og diverse. Og bra er det at vi har det sånn. Men jeg har også fått veldig mye skylda for ting jeg ikke har gjort, så jeg får fryktelig mye angst med en gang. Og her var jeg jo genuint redd, med god grunn, for å bli tatt i det. Og så sier han at han tror meg på at det er viktig å gjøre ferdig. Og han tror meg på at den mestringen har mye å si for at jeg skal ønske å leve. For
skal du gå gjennom en behandling som skal redde livet ditt, så det en fordel at du har lyst til å leve. Og jeg hadde jo ikke lyst til å leve hvis jeg ikke klarte noe som helst, hvis jeg var helt ubrukelig som menneske. Og det var det jeg knyttet til å ikke få ta eksamen. Og så sier han at hvis du holder deg på det nivået her, eller går opp, så skal jeg backe deg fram til den eksamen tatt. Men da må vi ha en linje da, der jeg treffer deg ofte, og så videre. Og vi laget noen gode avtaler, og hans tillit til meg gjorde at jeg ikke ville bryte den. Og også det at jeg skjønte at det kom ikke til å gå hvis at jeg ikke følte opp på. Og han følte veldig, veldig tett. Og det helt fantastisk. Det gikk jo bra. Jeg tok eksamen, fikk A på muntlig, og ble vel lagt inn 5 dager etterpå. Da var det game over. Ja. Og jeg fikk også jobbet 1 dag, tror jeg, med sykepleierlisensen. Ja. Men problemet da, at det der var jo fordi at han engasjert. Han gjorde jo mye utover det han hadde egentlig tid til, og alt sånn. Og det jo problemet med så mye i helsevesenet vårt i dag, at det masse bra enkeltpersoner, og veldig mange pasienter avhengig av dem. For treffer du en skikkelig bra person i helsevesenet som ser deg, og som følger deg opp, og som går mye utover det de egentlig har rammet eller mulighet til å gjøre, da, så kan det gå veldig bra. Men systemet som burde ha vært der, det sikkerhetsnettet som skulle ha ligget der, den riggen som skulle ha gjort det mulig for fastleger å føle at de har tid til å dytte ut stolen fra bordet, det ikke til stede. Nei. Det for korte tidsintervaller, og det for fragmentert, og det for tilfeldig hvem som møter hvem, og hvem som blir fulgt opp over tid. Så det også en stor avhengighet av ofte pårørende som følger opp. Så jeg var fryktelig heldig som hadde han, og jeg var jo sånn sett heldig som også ble innlagt. Det jo få som får muligheten til det. Samtidig så passet ikke de plassene veldig godt til meg, fordi at det var et enormt fokus på mat, selvfølgelig, siden det var innlagt for spiseforstyrrelser. Men det var så mange andre ting som burde ha vært tatt tak i. Og for meg så ble det nok også en slags spiseforstyrrelsesskole, nesten. For jeg kom jo ut igjen med enormt med kunnskap rundt det. Igjen et problem med oppmerksomhet at jeg tar jo inn hva det nå skal være. Så jeg ble nok enda mer ensporet, nesten, dessverre. Og det var ikke før den 3. innleggelsen, der jeg ble innlagt på et sted som det var veldig sånn siste håp, da hadde jeg blitt kastet ut av en annen institusjon, og også opplevde å være noe rundt med statsforvalter, fordi at en behandler kun så tallene til Ingeborg, og ikke Ingeborg, og behandlet meg veldig, veldig feil, og farlig. Men det konkluderte da statsforvalteren, eller fylkesmannen som det het da, eller motsatt. Jeg husker ikke helt hva som var før og hva som nå, men de konkluderte med at jeg ble feilbehandlet, og det var jo på grunn av et sånn overfokus på mat og vekt, som ble farlig, da. Og det var først på den 3. innleggelsen, der jeg også var nok enda mer mentalt forberedt, men også så nedkjørt at det var sånn siste håp-ting. Men mest av alt at der møtte jeg igjen et menneske da, som var interessert i meg som person. Ja. Så igjen veldig personavhengig, da. Så det norske helsevesenet stappfullt av flinke folk, fine folk, faglige, dødskompetente mennesker, også en del råtne egg rundt omkring.
Sånn det jo. Det jo en gigantisk arbeidsplass. Så hele greia et lotteri da, for pasienten, hvem du møter, hvor du bor, og hvilke ressurser du har selv, for at jeg tenker sånn kjempeviktig, og det veldig også ofte å rope ut og kreve sin rett, holdt jeg på å si, det hjelper ofte i helsevesenet det da, å si fra. Det vet jeg i hvert fall om folk som får kreft, eller folk som syke, at dem som maser høyst får mest oppmerksomhet også. Det gjerne det, og det jo ikke tilfeldig at det en skjevhet i forskninga på helse når det gjelder kvinnehelse og herrehelse. Og at en del medikamenter bare prøvd ut på karer, for eksempel. Og så krasjer det veldig når det kommer i den der hormonbomba som damer det jo forskjellige konstruksjoner, liksom. Så og der også kan man liksom være heldig og uheldig. Så, ja, men det her behovet for å være med å fortelle folk, eller hjelpe folk som har utfordringer, helsemessige utfordringer til å finne sin vei, og gjennom å fortelle din historie, som blogginga di var, eller etter hvert bokskriving, eller jobben i Aftenposten, og så det som kallet, hjelpe unge jenter kanskje først og fremst da, til å forstå hvordan de skal komme seg ut av sitt eget uføre, eller? Altså, sikkert det også. Det vel en promille, for at jeg har nok veldig mange biter sammensatt der. Det jo en av bitene, men jeg kan aldri fortelle noen hvordan du skal på en måte bli friskere. Men jeg kan si at det går greit å ikke være frisk, men å gjøre friske ting. For altså, sykdom må jo møtes med god oppfølging av helsepersonell, og jeg har hverken lov til, eller mandat til, eller kunnskap til å gi helseråd. Nå har vi har en oppmerksomhetsøkonomi der influensere gir enormt med helseråd, og jeg skjønner ikke at de tørs. Nei. Jeg skjønner ikke det. For det første så skjønner jeg ikke at det går an å gi så gærlig faen at du bare blæser ut av deg helseråd til hvem som helst, i tillegg til at du gjerne ofte tjener penger på det, at du forteller ting som har sånn halvveis faglig grunnlag, kanskje har det litt faglig, ikke faglig og sånn der. Kvakksalveri heter det? Ja, det kvakksalveri får meg til å brekke meg. Ja. Men også det bare at de tørs, for at plutselig det jo noen som tar rådet ditt. Og hvis det går skikkelig gærlig. Så det skjønner ikke jeg, men for meg så det mer på sånn både overordnet nivå, at vi generelt må gjøre alle i stand til å ta informerte og kritiske valg, men engasjement for meg jo en slags livbøye da, for hvis du føler deg skikkelig elendig som menneske, og skikkelig verdiløs, og ikke egentlig, kanskje ikke engang har lyst til å leve, eller ikke føler at du fortjener å leve, og du da kanskje overfokuserer på enten en sykdom, eller alkohol, eller rus, eller sex, eller jobb, alt vi kan på en måte dempe følelsen av at man har det jævlig på. Hvis man har det sånn, så ikke bare å sette seg ned i en sånn lotusposisjon og tenke jeg en gudinne, eller jeg en veldig verdifull mann, eller et eller annet sånt her. Men det går an å gjøre ting av verdi, da. Selv om du føler deg verdiløs. Og det kan være alt mulig. På et tidspunkt så jeg fikk ikke lov til noen ting da jeg var pasient. Men jeg fikk lov til å være bøssebærer. Så da gikk jeg med bøsse for TV-aksjonen, liksom, og det var sånn, yeah. Og den bloggen som jeg skrev, det var jo for å finne en slags mening. For den handlet om meg og min hverdag, men den hadde hele tiden en sånn fremover-ting. Og det var en arbeidsplass for meg, da. For å føle at jeg hadde noe å gå til som ikke bare var klarer du å spise majones i dag?
men at jeg kunne da utvikle språk og kommunikasjon av en historieforteller på 1000 forskjellige måter, enten om det i video eller lyd, eller om det i bok eller bokstaver, eller om det nesten med tegnspråk, det bare at jeg synes det veldig vanskelig å lære, jeg så imponert over dem som får det til. Ja. Så bare det å ha noen ting å gjøre av verdi når du føler deg verdiløs, eller det å gjøre friske ting når du syk, det alltid oppnåelig. Fordi at målestokkene så forskjellige. Og målestokken til en person, eller samme person, helt forskjellig fra dag til dag. Og på et tidspunkt så var min målestokk der at jeg i ukesvis drev på og hadde et mål om å klare å ta bussen ett stopp. Så jeg hadde et sånn klippekort da, men jeg snudde hele tiden, og det var oppe å lade lokale, folk vet jo akkurat hva det oppe der, fra Østmarka og ned til Lade, en bakke, og den dagen jeg klarte å ta bussen ett stopp, den oppnåelsen mener jeg fortsatt at var mye større enn når jeg i dag kan sette meg på et fly, fære til Europaparlamentet og snakke om behovet for evidens når vi utarbeider politikk for et helt kontinent. Fordi at det siste, ja, det koster meg masse, for at jeg liker jo ikke å snakke foran folk, ironisk nok. og så fryktelig konfliktsky, igjen ironisk nok. Det enda en form for selvskading. Ja, jeg hater det bare at jeg glemmer det når folk sier noe dumt som jeg sier imot. Men sånn, den oppnåelsen da, og den dagen, for det var en kjempeprestasjon ut ifra forutsetningene. Det var bokstavelig talt en dørstokkmil fra Østmarka og ned til Lade. Ja, for jeg ville ikke ta buss, jeg tør ikke ta buss, men jeg tør ikke åpenbart å fære en tur til Sveits. Så det sånn, man må ikke falle i fella for å dømme seg selv ut ifra andre sine målestokker. Og når jeg sier det, så hører jeg at det veldig dumt, for jeg dømmer meg selv veldig mye, men jeg jobber med saken. Du kan ikke bare fortelle meg, for at en ting jeg ikke har forstått, og jeg har jo opplevd og møtt folk som har hatt utfordringer med at de har skjært seg opp og skadet seg selv. Hva sammenheng var det du møtte? Nei, jeg har møtt flere som har fortalt meg historier om det, og som jeg har sett også være men av selvskading. Ja, de kan bli ganske mye. Hva det for noe? Det tror jeg liksom flesteparten som ikke har opplevd det, det virker helt absurd. Hva det? Det jo en flukt fra et eller annet. Altså, går det an å definere det, eller forklare meg som din opplevelse med det da? Kort, sånn at du kan forstå det, hva det Men nå tenker du selvskading kun i form av kutting, eller all form for selvskading? For selvskading kan jo være alt ifra det å utsette seg for veldig farlige seksuelle situasjoner, og det kan også være det å sette seg selv i situasjoner som destruktive for livet sitt. Det kan være å gjøre ulovlige ting, sånn at du får straffa derfra. Det kan være rus og alkohol, selvfølgelig, og mat, og alt. Alt som selvdestruktivt, egentlig, da. Ja. Det avhenger alltid av behovet den enkelte har, da. Ja. Så jeg kan jo aldri si sånn, selvskading det og det fordi, men eksempelvis da, så kan du trekke det til det at hvis du ser noen som gjør noe så absurd som å kutte seg opp, man tenker jo ofte at det liksom her, men folk gjør det jo på mange andre plasser på kroppen, for at da viser det hakket mindre og så videre. Da får jeg alltid veldig vondt, for jeg tenker at hvis smerten de har i utgangspunktet så vond at det der får det til å føles bedre, da det synd på dem, altså. Og også hvis noen forteller at de har klart å unngå å skade seg, så får jeg jo veldig sånn, jeg får fryktelig lyst til å gi dem en klem, da, for da tenker jeg at, å herregud, da står du i
det som egentlig mye vondere enn å skade seg. Og jeg tror nok at mange føler seg veldig alene og blir redd for å ha færre symptomer, fordi at man da gjerne blir stående veldig alene med det som var vondt i utgangspunktet. Ja. For de tingene man gjør for å regulere følelsene sine, da, som selvskading, det en form for selvmedisinering, en form for selvregulering. Det jo en løsning. Og det jo løsningen på et eller annet problem, da, og problemet vil jo være forskjellig for mange. Og hvis at du, som vi ofte gjør i mye behandling i dag, overfokuserer på løsningen, som da det jo skadelig, det jo en løsning som et problem, for all del. Så overfokuserer på den, og føler deg fornøyd når du har fått den vekk, så sitter jo det stakkars mennesket bare igjen med problemet. Og hva gjør du hvis du sitter igjen med et kjempeproblem? Da leter du etter en ny løsning, da. Rotårsaken, liksom. Ja, da leter jeg etter en ny løsning, da. Og da det eneste du har oppnådd, at noen da føler seg enda mer mislykket. Og hvis det var problemet, så har de nå hvert fall behov for mer løsning. Og vi nødt til å på en måte være hakket mer tålmodig, da, og gi folk hakket mer trygghet. Og også gi folk følelsen av nettopp å ha et sikkerhetsnett, for du føler deg veldig på utrygg grunn hvis tryggheten din i en flaske, eller i et barberblad, eller hva det nå kan være i, da. Så blir du jo veldig på sånn shaky grunn. Så vi så avhengig av at folk også får sjansen til å bygge seg opp noe mening, da. Og jeg tenker ikke at vi trenger å ha en ambisjon om at alle liksom skal bli lykkelige og ditt og datt. Det bra. Jeg elsker at folk lykkelige. Det ingenting som gjør meg gladere enn at man det. Men lykke ikke viktigst for liv og for mennesker, egentlig. Det eneste da, som rangerer enda høyere enn lykke, det mening. Ja. Og alle som har følt på meningsløshet, det farlig, det livsfarlig. Men hvis at du finner mening i noe, da kan du klare nesten hva som helst, da. Og mening kan være 1000 forskjellige ting. Men for meg så jo da mening for eksempel det å formidle, eller det å si fra. Eller Og for eksempel å skrive bøker. Og med pennen mot pesten, så går du jo på en måte inn i det som vi alle sammen litt sånn bekymret for nå, og som jeg tenker vi skal ta med oss inn i liksom avslutningen av denne samtalen. Altså, dagens ungdom, folk snakker om Generation Snowflake, Gen Z, skjøre mennesker med helt enormt voldsomt med inntrykk som man skal forholde seg til, som overgår alt som noen tidligere generasjoner her måtte ha vært forholdt seg til. Samtidig som man i sin skjøreste tid i livet, puberteten eller ungdomstid, eller er du bekymret for menneskeheten, holdt jeg på å si, oppi den her algoritmestyrte det her algoritmestyrte regimet som vi bare lar ta over agendaen og livet og meningen og alt. Det var veldig ledende spørsmål, Robert. Ja, men du kan jo si nei, jeg ikke bekymret. Jeg har en del bekymringer, ja. Men altså jeg jo av den generasjonen som har vært med på før og etter internett, nesten. Ikke skryt på deg. Men i hvert fall jeg var med på den gangen. Du var med på 14.4-modem. Og det var den med lyd. Ja, men det var først og fremst, og da var det storebrødrene, og særlig han eldste da, som drev på med det. Ja. Men tingen at det ikke internett som skaper psykisk sykdom, for eksempel. Og jeg sier det fordi at det jo et eksempel på. Så, altså, internett ikke
problemet i seg selv, det er bare noe som er. Altså det finnes her. Ja. Problemet er bruken, og at mulighetene som ligger der jo er helt vanvittig stor, og noen er god til å bruke det. Og jeg skrev en kommentar for en del år siden, der jeg skrev at verdenspressen, altså min egen yrkesgruppe, spreller i baklomma til Donald Trump. Fordi at de hadde funnet ut i Trump-leiren at er det en ting som flyter veldig, veldig lett på nett, så er det falsk og uriktig informasjon. Og hvorfor flyter det så lett? Det er fordi at det ofte bæres av følelser. Og hva er det som flyter lettest av alt? Jo, det er nettopp følelser. Altså, skriver du kjempetørre ting og legger ut, så får du liksom 4 likes, så du kan ha jobbet med det i 19 år. Og så skriver du et eller annet med blæ der, så blir det masse. Så det på en måte, det får mye medvind da, og akkurat det er farlig fordi at noen knekker den koden og bruker den, og det brukes av mange, og det brukes gjerne av feil folk da. Så akkurat det er en fare, og faren ved det er at det griper med seg så mye da. Jeg skriver jo om alt ifra rent kvakksalveri, men ofte om den der litt sånn mellomtingen, som jeg nesten synes er verst av alt, når det er egentlig særlig hvis det er ganske oppegående folk, som bare driter litt i fakta, fordi at de ser at følelser flyter bedre, og da bruker de heller det. Og så antisemitisme. Altså det er akkurat samme tankegang, ofte som antivaksine, som har vært veldig sentralt for mitt virke, da. Og alle de her tingene som ødelegger litt vårt forhold til sannhet, til fakta, til forskning, til alle de tingene som gjør oss i stand til å bygge en bitte litt bedre verden. Det er ikke perfekte ting, men det er gode verktøy for å gjøre et bra grunnlag for flest mulig, da. Men det er i ferd med å på en måte miste litt fotfeste, miste litt gangen i seg, og det vi oppnår da, er at man får usikkerheter rundt helse, at man oppsøker mer alternative industrier, at vaksinemotstand får fotfeste igjen. Og det er sånn, jeg skulle jo inderlig ønske at Med pennen mot pesten var Norges mest uaktuelle bok. For det her er jo tekster som jeg har skrevet over en periode på 12 år, og så ser de ut som de var skrevet i forgårs. Og det er jo helt ufattelig tragisk. For den virkelige pesten, det ene er forholdet til sannhet, altså at den tygges opp og spyttes ut. Men den virkelige pesten, som er min største bekymring, og som alle som har jobbet med det, eller noe sånt, hvis at man møtes og prater om akkurat den ene tingen, så er det litt sånn, det går til helvete. Nei, det er antibiotikaresistens. Og grunnen til at det er så skummelt, er at antibiotika er det som egentlig legger grunnlaget for det aller meste vi har rundt oss hele tida. For at uten den så hadde ikke vi klart å gjøre de behandlingene vi gjør. Vi hadde mistet mange flere til kreft, alle fødsler, apropos folk som presser ut mennesker av menneskekropper som er alien. Altså det hadde vært mye farligere. Alle de tingene der hadde knekt litt da, og hvis det gjør det, så går fremskrittene tilbake og så videre. Grunnen til at det gjør det er jo fordi at hvis det blir mer vaksinemotstand, som det blir når det er mindre fakta, så blir det mer smitte og mer behov for antibiotika. Og akkurat antibiotika er ikke sånn som med en koronapandemi da, der det var, nå tar vi tak og så lager vi en vaksine. Nei, vi får ikke laget antibiotika uten videre. Det er ikke noe som bare dukker opp. Det kan hende at det finnes løsninger på det også, men jeg er helt enig i at problemet er gigantisk, og mye av det oppstår i matproduksjon også. Ja. Så det er absolutt en av de største utfordringene vi har, og så er det samtidig
Jeg har litt håp Ja, men på det det må også. man ha. Husk på at jeg er en sånn der mørke, alt går gærent. Men det er fordi at jeg personlig blir veldig sånn motivert, for jeg ser alltid at det går an å gjøre noen ting med ting. Mm. Og derfor så er jeg så dypt interessert i ting som er mørkt, stygt og skummelt og skittent. Fordi at jeg alltid ser liksom, det her kan vi fikse Det går an å på en fikse. måte. Men det har jeg jo skjønt da, at på en måte man må være litt sånn lysere når man snakker om ting, for folk blir jo lei seg og redd, mens jeg blir motivert, og det er litt dårlig gjort. Jeg pleier å si til alle som jobber hos oss, da, som driver med matproduksjon og transport og sånn, at vi er problemet, og det skal vi være glad for da er vi samtidig også løsningen. Så når man på en måte tenker seg det, så tenker jeg at da kan vi si det sånn at, i hvert fall når det gjelder antibiotikaresistens, så kan jeg faktisk være med og bidra til å gjøre en skikkelig forskjell, i hvert fall i matproduksjon. Men du kan det, for det har noen ting med det også å gi bøndene godt betalt for å ikke bruke antibiotika. Yes, og der har vi kommet ganske langt i Norge, så vi må være med og bidra til resten av verden. Og så leste jeg et sted her nå for noen dager siden at det tar et minutt å presentere en løgn som det kan ta et helt liv å motbevise, sånn at sannheten har utrolig dårlige kår fordi løgnen er så mye mer mektig og krever så utrolig lite. For en løgn krever ingenting. Det krever ikke noe kompetanse, kunnskap, erfaring, noe som helst. Du kan bare lyge i vei, det ser vi jo på daglig basis fra USA, mens det å motbevise løgn krever kompetanse, kunnskap, innsikt, evne til å kommunisere, så den kampen kommer til å stå så lenge vi to lever. Og to trøndere, der kan jeg ta hovedfanen på antibiotikaresistensen, og du hovedfanen på sannheten, og så skal vi jobbe sammen. Jeg kan ikke ta noen hovedfane på noe. Jo, men en av dem. Jo, en av dem. En stor og viktig fane. Det å tenke selv, da. Og ja, nå er hodet mitt jo som sagt 16-felts motorvei, og sikkert 5 av dem er sånn passe sant, og litt tull og tøys og alt sånn. Men sånn, hvis at vi aksepterer litt, både at folk er veldig forskjellige, og at mitt kanskje det som er viktigst for meg å vise når jeg uttaler meg om ting og sånn selv, som ikke er fordi at jeg er så innmari glad i min egen stemme, jeg er veldig glad i min egen dialekt, men ikke min egen stemme. Men jeg synes det er viktig å vise at også en sånn ganske usikker og alt annet enn konfliktglad person da, som er veldig, veldig uperfekt og ikke vet alt, også kan være med i samfunnsdebatten. Fordi at det viktigste vi kan gjøre er å gjøre samfunnsdebatten romslig nok til at flere kan delta. Fordi at dem som driver og sprer skit da, og dem som bare lyger og så videre, dem er egentlig ikke så mange. Det bare virker sånn, for dem er ufattelig høylytt, og de får stor rekkevidde. Men hvis at dem som da sier dritt, dem som forteller meg at de ønsker seg at jeg tar mitt eget liv, som folk skriver under fullt navn, i fullt åpenhet, for at det mener jo dem. Og det er lov til å mene. Nå praktiserer jeg ganske radikal ytringsfrihet. Jeg mener at de skal få lov til å mene at jeg bør dø. Jeg synes bare det er veldig kjipt, for jeg blir lei meg. Men de er egentlig ganske få. Og hvis vi gjør samfunnsdebatten til et rom der veldig mange flere har plass, der vi kan høre veldig mange flere meninger, der det er plass for at leger kan uttale seg om helseplattformen, og at pasienter kan uttale seg om sin situasjon, og at bønder deltar, og at folk i servicebransjen kommer mer på banen. Servicebransjen er en del av samfunnsdebatten som så å si aldri blir hørt, og det er en grunn til at de gikk det ufattelig hardt ut over under pandemien da. Fordi at de var ikke med å bestemme politikk. De bare sto og tok imot forskjellige restriksjoner på ting. Og en haug med konkurser var jo resultatet. Altså, vi må få inn flest mulig, fordi at jo flere bra folk som er til stede, og sier litt, jo mindre hører vi av de få folkene som sier veldig mye. Og bare bull. Ja, eller sånn, ja.
Sorry at jeg driver, Ja, det er hver gang nei, du sier men- en ting og bare nyanserer det Ja, litt. ja, ja, men det er herlig. Det er en sykdom. Jeg må nyansere hele tiden. Der vi avsluttet nå, der du avsluttet nå, det er jo akkurat det som er grunnen til at jeg driver med det her, for at jeg synes det her er veldig gøy. Jeg synes det er lærerikt. Jeg synes det er spennende å kunne være med og bidra til at folk blir hørt. Og nå skal At du det bidra blir mot forskjellige- antibiotikaresistens. Og nei, det gjør jeg. Har jeg gjort i mange, mange år. Det kan vi snakke mer om siden. Ja, Om gjerne. ESBL og masse rundt antibiotika. Det er veldig spennende. Men akkurat nå, Ingeborg Senneset, skal du ut i den store verden og feire bursdagen din. Yes! Tusen takk for at du kom. Tusen takk for meg.